skille litt mellom disse to feltene, for at innenfor bistand, nødhjelp og sånt, så jo, han har sagt, i teorien, behovene umettelige, samtidig som det i praksis nærmest umulig å finne ut om man har nådd de målsettene man satte seg. Og det viser seg også at det veldig få som egentlig interessert i å undersøke det, eller gidder å undersøke det, for at det så komplisert. Mm. Sånn at innenfor det feltet, så er det et felt hvor pengene bare øker og øker og øker, fordi at det blitt besluttet at det skal øke i forhold til bruttonasjonalprodukt, sånn at i det øyeblikket bruttonasjonalprodukt øker, så vil også bevilgningen til dette feltet øker. Mm. Så det vet jo at de som er innenfor det systemet, det vet jo at det sitter på sånn sett en slags Sareptas krykke. Altså, det tar aldri slutt. Jeg mener jo også at det et system som da har veldig mange, jeg vet ikke hvorfor jeg kom inn på det, men og det kan ha noe med de seneste avsløringene av Kjell Magne Bondevik å gjøre, altså at det et system som på en måte organiserer litt ulike former for korrupsjon, fordi at hva jeg kaller inside aiding, eller innsidig hjelp, altså hvor folk som kjenner hverandre kan alltid forvente å få støtte dersom man opererer på den mest fornuftige måten og sier de rette tingene, og så videre og så videre. Har det form for nepotisme på dette vis? Ja, klientisme og nepotisme. Hele systemet rigget ja. For å produsere den type ting, rett og slett. Mhm. Også fordi det jo veldig vanskelig å vite hva det som vellykket bistand på kort og lang sikt. Hva det som vellykket nødhjelp på kort og lang sikt. Ikke sant? Veldig, veldig vanskelig. Jeg kan bare se for meg, så hvis du har en penge, altså hvor mye penger det for eksempel Røde Kors har på bok? Det sa du vel i forrige episode eller noe? Ja, det jo 3 milliarder eller sånt. 3 milliarder, mm. Og så hiver man inn, la oss bare si 500 millioner i den potten der, da, så er det sånn, det er veldig vanskelig for Røde Kors å liksom konkretisere sikkert sånn 10 år etter, hva brukte dere de 500 millioner de året til, og så videre, for å kunne måle det, så er det sånn der, det er på en måte et, skal vi si, et perfekt system i og med at pengene forsvinner inn i et slags mylder av prosjekter og ting som også som helt umulig å måle, fordi det snakk om mennesker, nasjoner, politikk, du kan ikke tallfeste ting på noe som helst måte? Det i hvert fall vanskelig å tallfeste ting på presise måter, i tillegg til at det et nettverk av internasjonale organisasjoner som disse pengene går igjennom i tillegg. Ja. Sånn at det å finne ut akkurat hva den og den krona gikk til, rett og slett vanskelig, og dette går ikke på hvorvidt folk ærlige eller uærlige. Altså, det har ingenting med det å gjøre. Det har noe med å forstå hvordan et sånt system med den type ressursallokering og ressursstrømmer vil fungere over lang sikt. Ikke minst da når interessen for det fra omverdenen såpass begrenset som den . Det er jo noe av det som igjen, da, etter min mening, veldig interessant. Jeg har skrevet en bok om det internasjonale gjennombruddet over slutten av det gjennombruddet. Altså hvor man kunne tenke seg at hele Norge gjennom den der voldsomme eksponeringen for verdens mangfold, ikke sant? Det har vært kjempeinteressert i bistand og hva som følte utvikling her og der. Den siste bistandsministeren, da han la frem sitt budsjett på over 40 milliarder kroner, så klagde han jo over at det var ingen som stilte han et eneste spørsmål. Mm. Ikke politikere, ikke pressen, ingen. Og etter altså 60 år med bistand, det mye lenger, ikke sant, enn det britiske imperiet eksisterte i Afrika. Mm. I hvert fall i store deler av Afrika. Så det ingen som diskuterer det. Og det synes jeg, tabu. Igjen, et av disse... Er det tabu, eller rett og slett? Ikke tabu. Er det ikke interesse? På et vis. Og det er vanskelig å gå inn i det. Det krever veldig mye. Det er vanskelig å få oversikt over, sånn som du sa. Men det mest interessante, tror jeg, det at det rett og slett ikke noe særlig interesse i det. Men noe som må være tabu er jo det å tukle med den 1%-regelen. Det må jo være tabu. Ja, det så klart. Det masse tabu. Altså, dette et felt hvor tabuene står på rekke og rad. Ja. Sånn at det ikke det som mitt poeng, at her kan man snakke om alt, og alle for å diskutere alt. Nei, overhovedet ikke. Men jeg tror at hovedårsaken til at interessen for det blitt så lav, eller samtalen om den såpass begrenset som den det altså ikke fordi at folk tror at bistand nødvendigvis virker. Men de mener at
det alltid bedre enn ikke noe. Og nordmenn har så mye at man må jo gi noe av det man har overflod, at de som ikke har så mye. Mm. Og så får man da heller håpe at det går sånn noglunde. Man stoler på de aktørene som der ute, at de greier å forvalte. Det jo litt... Og så har da hele dette systemet klart å gjøre utviklingsprosjektet og utvikling til et ikke interessant intellektuelt problem, fordi at alt har blitt redusert til moral. Bortsett så, men så har vi jo deg. Ja, men altså, det er jo veldig rart, ikke sant? Norge har vært involvert i å etablere Sudan som egen stat, vært tungt involvert i å etablere Eritrea som egen stat, vært tungt involvert i å føre til maktforholdene i Etiopia, som førte til at Tigrene fikk makten der i 1992. Altså, alt dette er jo ting som har akutte samtidshistoriske betydninger på grunn av en situasjon i Sudan, i Sør-Sudan i dag, krigen i Etiopia mellom Tigrere og regjeringen. Altså, alt dette har jo paralleller og relasjoner til hva Norge tidligere har gjort. Men det er ikke... resultatet av bistandsepoken ble i hvert fall ikke at den norske befolkningen ble dannet som Afrika-eksperter, eller som folk som var veldig opptatt av hva dette gigantiske eksperimentet i statlig filantropi gikk ut på. Mm. Det lyktes man ikke i. Men man lyktes i å få en befolkning som har støttet det, og som fortsatt støtter det. Men hva som foregår, trompi. Intensjoner trumfer alt. Intensjoner trumfer i denne sammenhengen alt. Veldig mye.